Nå er det i gang igjen. Politikerne står i TV-ruta og forklarer programlederen i debatten hva de skal gjøre bare du stemmer på akkurat dem. Men vent, de som gjør seg til i debatten, det er partilederne, stortingspolitikere og regjeringsmedlemmer. Og de kan gjerne prate, men nå er det kommunevalg. Kommunevalget handler ikke om Stortinget. Det er langt flere politikere som skal velges inn. I 1837 fikk Norge formannskapsloven. Da ble landet delt inn i 392 administrative enheter. Det var prestegjeldene som var basis for inndelingen, men antallet kommuner økte, og i 1930 ble toppen nådd med over 700. Siden da har mange kommuner blitt slått sammen, og før valget i 2015 har Norge 428 kommuner. Et kommunestyre må ha minst 11 medlemmer, men det er bare 3 kommuner i Norge som klarer seg med minimumskravet. Trondheim, Bergen og Stavanger har de største kommunestyrene. Der skal det velges inn 67 representanter. Norske kommuner er heller ikke like store. I Norges minste kommune, Utsira, er det nok om 15 stykker stemmer på deg. Så hvis du er kaptein på fotballaget og sørger for at alle 11 pluss innbytterne stemmer på deg, er du sikret en plass i kommunestyret. I Oslo, derimot, trenger du støtte fra 700 fotballag, riktig nok uten innbyttere. I gjennomsnitt i landet trengs det 333 stemmer for hver kommunestyrerepresentant. Og det er jo noe å tenke på i de kommunene hvor Kristelig Folkeparti har 2 representanter. Kommunevalget handler mye mindre om rikspolitikerne enn de liker selv. For du stemmer ikke på dem i kommunevalget. Her er det navn fra ditt eget hjemsted som står på valglistene. Han litt skumle tannlegen, moren til hun søte i klassen, hun hyggelige som jobbet på biblioteket i gamle dager, og han kjekke håndballtreneren. Partiene lager hver sin liste med hvem som er kandidatene deres ved valget, i prioritert rekkefølge. Hvis det er noen av dem du liker spesielt godt, for eksempel hun hyggelige fra biblioteket, kan du gi henne en ekstra personstemme ved å sette et kryss ved navnet hennes på listen. Det kalles kumulasjon. Hvis hun får kryss av mange nok, rykker hun oppover på listene, og sånn kan også kandidater langt ned på lista komme inn i kommunestyret. Lederen av kommunestyremøtene kalles ordfører. Ordføreren kjennes igjen på kjede og klubba, og er ofte toppkandidaten til det største partiet i kommunen. Men det er også vanlig at 2 eller flere mindre partier blir enige om å samarbeide. De 11, eller 67, i kommunestyret gjør de politiske vedtakene, men administrasjonen, altså ansatte i kommunen, sørger for å få dem gjennomført. Administrasjonen ledes av rådmannen. I gamle dager ble rådmannen kalt borgermester. Det høres litt kulere ut. Oslo, Bergen og Tromsø dropper rådmannen og har i stedet kommunalparlamentarisme, som betyr at de har en byregjering hvor ulike byråder har ansvaret for ulike områder av politikken. Som for regjeringen i forhold til Stortinget er byrådet avhengig av støtte av et flertall i kommunestyret for å kunne få gjennomført sin politikk. Og å bli enige kan være tøft nok, selv om de fleste kjenner hverandre. Skal det liksom være enkelt å samarbeide med hun som var en håpløs lærer for barna dine for 20 år siden? Eller han bølla som dynket deg i hvert friminutt på ungdomsskolen? Nei, det er ikke enkelt. For politikerne i kommunevalget er akkurat som deg og meg. De får kanskje aldri møte programlederen i debatten, men de vil gjøre en innsats for deg, der du bor. Og det er det viktigste.